ønsker velkommen til dagens foredragsholder, og ikke minst om tema som isolasjon. Og Olav Fjellheim, som jo mange kjenner fra, ja, fra Fortidsminneforeningen, og som øverste beskytter, selvfølgelig, generalsekretæren. Men Ola er også utdannet fra NMBU innen miljøteknologi, og har master innen arkitekturvern fra Arkitekthøgskolen i Oslo, har vel også en bachelor der. Og så har han utrolig lang erfaring innen bygningsvern, har mange gode og sterke meninger, og har også jobbet som lærer, og da tatt med seg også muligheten til å være en god formidler. Og i dag så skal vi da få snakke om isolasjon og høre om ting som du kan om dette, og det er jo et spennende tema. Så dette gleder vi oss veldig til, Ola, så velkommen, og da kan du overta. Vær så god. Tusen takk. Takk for invitasjonen, og takk for, for presentasjonen. Jeg skal, som du sa, Henrik, snakke om isolasjon, og da blir det jo ganske teknisk litt grann saker som er relatert inntil det temaet som jeg synes er naturlig å få med seg. Prøver jeg å snakke en 40 minutters tid. Her er det noen kompliserte greier midt inne, litt bygningsfysikk og sånn, da må dere bare notere hvis det er, for det tør jeg ikke åpne opp for en diskusjon om da, så tar vi de spørsmålene til slutt hvis det er ting dere lurer på der. Så tror jeg egentlig jeg hiver meg i gang og deler skjermen, og så må jeg bare få en tilbakemelding fra dere om det funker eller ikke, og så durer jeg går det. Og hvis det er noe veldig enkle ting underveis, så kan dere hive på. Hvis ikke, så tar vi samler opp spørsmål til slutt, for det passer vel best på når vi er på Teams, tenker jeg. Ja, vi tar spørsmålet til slutt, og kan gjerne legge det inn i chatten. Det er det letteste, så prøver vi har fått inn noen spørsmål i forkant, som vi kommer til å gå gjennom, og så tar vi de som eventuelt ligger i chatten, hvis de ikke er veldig like de som vi har fått inn i forkant. Da. Men det ser vi på. Ja, så, ja, vær så god. Ser skjermdelingen grei ut der, Henrik? Ser veldig fint ut. Ja, da kjører jeg rett og slett på. Temaet er hus og isolasjon, og jeg har kalt det litt annet, for det er en par ting jeg synes det er viktig å ta med seg inn i den debatten. Og Fortidsminneforeningen, vi lagde for en stund tilbake en veileder eller en anbefaling til tiltak man skal gjøre i eldre hus. Det handler om trehus først og fremst, akkurat den anbefalingslista. Den begynner å bli noen år gammel. Hadde vi laget den i dag, så hadde vi gjort den litt annerledes, men i rådene står seg jo fortsatt, og mye av erfaringene som vi bygde da vi fjorde oss da vi lagde den, de kommer jeg til å dele med dere nå. Så har jeg også holdt ganske mye foredrag rundt omkring til huseiere, håndverkere og andre om hvordan de kan energiforbedre husene sine, og foreningen har jo det siste halve året også vært med på denne rådgivningsordningen i Viken, hvor vi har vært ute og gitt råd til huseiere. Så her er det mye erfaring som jeg skal prøve å få delt så mye jeg klarer av på den tiden vi har til rådighet. Når vi snakker om isolasjon, så er det jo det å isolere har jo et formål, og det er en grunn til at den problemstillingen dukker opp. Og det som vi ser av erfaring er at når vi er ute og snakker med eiere, så er det tre ting de er ute etter, og tre ting de er opptatt av. Her overfint karikert selvfølgelig, men det første de snakker om er gjerne at de vil bedre komforten i huset sitt. Altså huset skal være bedre å bo i. Men det er jo bra for oss at eierne gjerne vil at huset skal fungere best mulig, og det bidrar jo også til å på en måte, styrke bevaringstanken, at huset fungerer godt, at eieren trives i huset sitt. Dernest så handler det om å spare penger på det å bruke mindre energi, og det er jo ekstremt aktuelt nå som strømprisen er som den er. Og det tredje punktet som folk gjerne er opptatt av som bor i eldre hus, er jo at de vil være med å, som jeg skriver, redde verden, men også gjøre en innsats for klima og miljø. Og da handler det også om energisparing, men det handler også om veien til den energisparingen, og hvordan det foregår, og hvilke klimagassutslipp og materialbruk du genererer når du skal gjøre det. Så det er ting som ligger i bakkant når man skal diskutere isolasjon. Man vet at dette er på en måte driverne for å isolere et bygg. Da. Og da kan det jo noen ganger hende at det skal adresseres på andre måter enn å stappe inn isolasjon. Jeg ble bedt om å si litt om TEK17 i første omgang. Og
utgangspunktet så er det sånn at TEK17 slår jo inn på eldre bygg kun man gjør en vesentlig bruksendring eller en hovedombygging som det het tidligere. Og da får man jo utgangspunktet da inn TEK17-kravene. Og for denne diskusjonen så er det jo da isolasjonstjukkelser som det er snakk om, hvor isolasjonstjukkelsene som er beskrevet i TEK17 er ganske voldsomme hvis man måler opp på et gammelt hus. Det er tetthetskrav, altså tetthet mot luftlekkasjer, det som på gammelnorsk heter trekk, rett og slett, det som gir seg utslag i trekk. Og så er det sånn at du i TEK17 kan jo gjøre kompenserende tiltak, sånn at hvis du går ned på vindusarealet, så kan du for eksempel kompensere med mindre isolasjon i tak eller omvendt, da. Sånn at hvis du øker vindusarealet, så kan du, og sånn så regner man på hele bygningskroppen som en volum. Og så er det ventilasjonskravet som jo kommer inn på TEK17. Og i de fleste tilfeller tenker jeg at dette ikke er så relevant for oss å forholde oss til. Vi skal gjøre det best mulig, men det å gjøre et eldre verneverdig hus, særlig et freda hus, til tilfredsstille alle TEK17-krav, det er sjelden, eller ja, i hvert fall veldig sjelden realistisk. Og egentlig er det ikke særlig aktuelt heller, tenker jeg, fordi det vil innbefatte at når du skal gjøre, særlig hvis motivasjonen er redusere klimagassutslipp eller energisparing på den måten, ja, så blir de store og voldsomme tiltakene, de genererer så mye klimagassutslipp at de aldri blir klimalønnsomme. Og det medfører også med mye utskifting av materialer og mye bruk av nye materialer, at vi på en måte løfter huset ut av en sirkulær økonomi og over i en kast og bruk funksjon som vi ikke ønsker og som ikke er miljøvennlig. Så husene som vi jobber med, de er jo ofte bygd med liksom, noen andre krav til seg. Det ene er jo at temperaturen inne, på en måte standardtemperaturen inne når husene var bygd, er jo liksom helt annerledes enn det vi er vant til i dag. Det sier det at det bare fra 1970 og frem til i dag, så er jo gjennomsnittlig innetemperatur, eller komforttemperaturen inne, økt med 5 grader fra 19 til rundt 24. Mange har det veldig, veldig mye varmere. Og den 5 graders temperaturøkningen der, den medfører nesten en dobling i energibruken inne i huset. Men husene er da bygd for at man hadde gjerne lavere temperatur inne. Man var vant til det, man var vant til å ha på seg mye klær. Man gikk gjerne med sko inne, eventuelt tøfler. Og man brukte hus på en annen måte, og det er viktig å ta med seg. Og det jeg opplevde er at når jeg holder foredrag for huseiere, så blir de ganske sure hvis jeg viser litt bilder av tøfler. Men det er likevel et relevant ting å trekke fram. Altså man må bare vurdere i hvert enkelt tilfelle. Og så var det gjerne sånn at man fyrte de husene helt annerledes. Ofte så var det noen hjemme, eksempelvis husmor, som holdt fyr i ovnen hele dagen. Sånn at vedovnen var på en måte god og varm, skorsteinen var god og varm, det ventilerte huset, det tørka huset, og det holdt en jevn temperatur. Det er jo relevant med disse bygningskroppene, som også er ganske sånn tunge bygningskropper, men som så selvfølgelig som da buffrer mot energi- eller temperaturendringer, men hvis det er mye trekk, så detter tempoet fort likevel. Men sånn har vi ikke vi det lenger. Ofte så er vi jo på jobb på dagen og sover på natta, og dermed så er det egentlig fyringsmulighetene for eksempel, er jo bare i to korte vinduer, fra vi står opp til vi drar på jobb, og fra vi kommer fra jobb, og til vi skal legge oss eller kjøre ulike aktiviteter eller tilsvar. Og så var det veldig vanlig før å ha ett eller flere rom i huset som man ikke brukte om vinteren, som altså ble sona, som jeg skriver. Det er også et element i bruken da, som vi gjerne ikke gjør lenger. Folk vil gjerne ha alle rommene tilgjengelige og hele huset tilgjengelig. Tidligere så, altså isolasjon har egentlig alltid vært et tema, ikke nødvendigvis bare for komforten, men også for å spare ved, for det er vedsparing, og en sparing på det å måtte fyre har vært et tema kjempelenge. Det å spare på brennstoffet var jo noe av driverne bak oppfinnelsen etasjeovn, som kom på tidlig 1700-tallet. Nå ser man i litteraturen at det å få på en etasje på ovnen, jo det gjorde at man kunne bruke mindre brensel. Samme grunn så brukte man en del isolasjon.
Da er det utelukkende, i hvert fall fram til 1950, så er det stort sett bare naturprodukter. Det kan være leire, enten brukt tungt i stubbeloft, brukt tungt oppe på loftet, eller det kan være rapping inni på veggene, eller det kan være tetting av medfarsfuger med blanding av sand og linolje blant annet. Men leire og jord er et mye brukt produkt. Mose er jo veldig kjent for de som driver og lafter, husmose, tarsemose i medfar, men også det å legge mose i åpne fakk i vegger, i bindingsverksvegger, eller legge mose på loftet var ganske vanlig. Det kan man finne mange steder. Og så har jeg skrevet opp luft, for luft er jo egentlig noe av det som isolerer best. Og det er jo det som er egentlig prinsippet bak det meste av isolasjon, er at jeg prøver å få lufta stille til å stå rolig i hulrom, og dermed isolere på en god måte. Etter hvert utover mot, ja, etter 1850 cirka, så begynner jo pappen å komme, og bygningspapp, og den bidrar jo til å holde lufta i ro, så den brukes som en type isolasjonsprodukt egentlig. Det er vindtetting først og fremst, men også da bidrar til å holde lufta i for eksempel tungt bindingsverk i ro. Og så dukket det etter hvert opp en del sånne rare patenter, sånn som presset tang og alt mulig sånne ting. Men når jeg gjorde den naturproduktlista ganske kort, så er det jo sånn, jeg vet, Sjur Harby har skrevet om maurtuer som isolasjon, og det er en del sånne ting man brukte da, som man kunne fylle i rom. Og så med det lette bindingsverket, så begynner vi jo egentlig å få industriprodusert isolasjon. Og der har vi i hovedsak glassvatt og mineralull, som har vært det som dominerende på markedet fra midten av 60-tallet opp til i dag. Og så finnes det en del andre rare patenter innimellom som dere kan møte på, for eksempel hvitt skum, som bare liksom er en sånn stivnet masse som ryster fra hverandre hvis dere tar på den. Det er sånn, ja, mer eller mindre, helst mindre vellykka isolasjonsmetoder. Og det er jo da i forbindelse med glassfatt og mineralull, at også plasten kommer inn i bildet, og behovet for en damptett konstruksjon, dampsperre, som vi skal komme tilbake til. Jeg pleier å ha med dette sitatet for å fortelle folk litt at jo, sånn på 50-tallet, veldig grovt sett, så skjer det noe med bygningsfysikken. Ove Hidemark, kjent restaureringsarkitekt, som også var veldig opptatt av på en måte miljøvernsiden av bygningsvernet, økologien, han sier at jo, sikkert på 50-tallet så tar vi skrittet ut av en 1000 år lang byggeteknikk og byggetradisjon, som hans poeng er at den har da liksom veldig sånn godt utprøvd en testbenk som har pågått i 1000 år for bygningsmaterialer, og så tar vi skrittet over i en moderne bygningsmåte å tenke på som da er helt annerledes. Og de samme tankene hadde også Knut Einar Larsen og Nils Marstein, som sier at jo, det skjer noe på 50-tallet, vi går over til en helt annen måte å tenke bygningen på. Og den ene måten er jo at vi ifra å ha bygninger som er ganske fleksible, mjuke, tåler setninger og byggematerialer som egner seg til det, så går vi over til mye stivere og mer robuste konstruksjoner som ikke tåler å bevege seg, ikke er laget for å bevege seg. Men det handler om, i vårt tilfelle, veldig mye om det vi kaller bygningsfysikk. Nå kommer vi litt inn i det som kan være litt sånn teoritungt. Det er ikke meningen at jeg skal beherske dette fullt ut, men det er greit å vite litt om prinsippene bak. For det er det som kommer i spill når vi begynner å snakke om hvordan og om du helt hva skal isolere en bygning. Bygningsfysikken, det handler egentlig om hvordan varme, luft og vann beveger seg og oppfører seg i en bygningskropp. Her illustrert med en såkalt skjoldkaserne som i dette tilfellet ikke er varme og bindmyndig, hvor dere ser at fukt, sol, ising, rim og så videre oppfører seg forskjellig på de forskjellige fasadene. Og hvor det også er fuktvandringer rett og slett gjennom veggene på dette bygget, som gjør at det påvirker jo skadepotensialet, og det påvirker også i veldig stor grad komforten faktisk i et bygg. Jeg skal kikke veldig enkelt på hvilke prinsipper er det som gjelder. Og denne tegningen fra den svenske energiboken, den viser om vi kanskje kan kalle skorsteinseffekten. Den kommer av at varm luft er lettere enn kald luft. Og det betyr at hvis det er lekkasjer eller hull i bygningskroppen på høyt oppe, da
altså vil varmluft fra huset komme ut gjennom de lekkasjene. Og så blir det ikke tomt med luft inn i huset, det betyr at det må komme luft inn også, og da kommer det gjerne kald luft utenfra og inn lavt i bygningskroppen. Trekk gjennom gulvene, trekk langs fotlist på dører, og så videre. Og her ser dere også på en måte en illustrasjon av at luft altså beveger seg innifra og opp til loftet, og gjerne da gjennom isolasjonen som ligger på loftet, hvis den der ikke er potetett. Og denne luftbevegelsen, den tar også med seg fuktighet, og det er et helt vesentlig poeng. Og noe av det vi skal gjøre når vi skal isolere et hus, er å prøve å stanse, eller ikke stanse helt, men bremse denne luftbevegelsen og ha kontroll på den. Varme beveger seg jo liksom, kort fortalt på tre måter gjennom en konstruksjon. Den ene er jo illustrert lengst til venstre ved varme ledning, altså konduktivitet. Det betyr jo at hvis det er varmt på innsiden og kaldt på utsiden, så altså vil en del av varmen fra innsiden på en måte transporteres gjennom veggen, eller gjennom vinduet, eller gjennom andre typer materialer, teglstein for eksempel. Avhengig av tjukkelsen på veggen og avhengig av ledningsevnen til materialet. Høy ledningsevne gjør at det transporteres mye varme ut. Lav ledningsevne gjør at det transporteres lite. Og dette da skrives det som en lambda-verdi, og vi omtaler det ofte som U-verdi når vi regner det på flate, for eksempel hvor mye varme kommer det ut gjennom en kvadratmeter av et bestemt materiale. Og en måte å En effektiv måte å isolere hus på er å bremse den effekten der. Det ønsker vi å gjøre. Og så har du også ved at varme kan bevege seg, altså følge luftbevegelser, sånn som er illustrert i midten der. Den effekten der har du for eksempel inni et dobbeltvindu. Eller det kan være strålingsvarme, altså strålingstap. Det kjenner dere jo best hvis dere går i nærheten av en vedovn, så kjenner dere at det er varmt, og den varmen det er jo hovedsak strålingsvarme. Så skal vi si litt om fukt, og den er kanskje minst like viktig. Fukt kan da bevege seg på egentlig tre, men her har jeg tatt med bare to, fordi kapillæreffekten er ikke så vesentlig fordel. Men til høyre så ser dere jo hva som skjer ved at du har et høyere damptrykk inne enn ute. Det har du i alle bolighus, særlig de som ikke har tvangsventilering hele vinterhalvåret, fordi det er varmere temperatur inne, varmluft kan holde mer på fukt enn kaldluft, og fordi vi som mennesker produserer ganske mye vann. At en familie produserer en 10 liter med vanndamp, altså med damp over, som tilsvarer 10 liter vann i løpet av en uke, det er helt normalt. Dusjing, pusting, koking av mat og så videre. Og det vannet må gå et eller annet sted. Og en måte det kan bevege seg på er rett og slett å transporteres tvers gjennom veggen hvis den har mulighet til å transportere vann. Er det en plastmembran der, så gjør den ikke det. Mens hvis det er en vanlig tømmevegg for eksempel, eller en trevegg, eller også en teglsteinsvegg, så kan den transportere fukt fra innsiden og ut. Og da er det hovedsakelig form av damp vi snakker om. Den til venstre viser da hvordan fukt kan følge luftstrømmer. Her er illustrert ved et høl rett og slett i veggen, og hvis det da kommer luft innenfra ut, så tar den med seg fukt ut. Og når dere da tenker tilbake igjen på tegningene hvis dere er i stad med kald luft og varm luft, så skjønner dere det at den varmluften som går ut i toppen av huset, den har med seg fukt på veien ut. Og en veldig aktuell skadepotensial er jo hvis den lufta som går innenfra og ut har med seg mye fukt, og gjerne hvis den lufta beveger seg bare på noen få punkter, eksempelvis en punktert dampsperre, så vil du kunne få fuktskader på det punktet hvor vanndampen går over til flytende vann. Det er det vi kaller dogpunkt. Illustrert med dette bildet, som er et ekstremt tilfelle, men dette er en gjennomskjært tømmevegg fra et fjøs. Til høyre så har det stått kuer. På venstresiden så har det vært en åpent, tomt låve med minusgrader. Og her ser dere at det er råte i midten. Og det er fordi der som kuen har vært, så har det vært veldig fuktig, høyt damptrykk. Og så har den vanndampen trengt inn i tømmeveggen fra høyresiden, og så har den, når den kommer cirka til midten, så har den kommet til det vi kaller dogpunktet, hvor relativ luftfuktighet passerer 100, og så blir det vann. Og det vannet samler seg midt i veggen, og det er ideelt for råtesoppen som har trivdes veldig godt der. Så ekstremt blir det nesten aldri et bolighus,
men det illustrerer poenget med fuktighet som forblir inne i veggen. Og det er jo derfor vi er veldig opptatt av når vi isolerer at vi skal ha, det skal være vanskeligere for vann å trenge fra innsiden og inn i veggen enn det er for det å komme ut igjen på andre siden. Når vi snakker om en sånn 5-1-prinsipp, eller en 5-1-bremseduk som mange bruker i praksis, så betyr det at det skal være 5 ganger vanskeligere for vann å komme inn i veggen enn for det å slippe ut igjen på andre siden. Så kort om isolasjon. Vi i 40-smineforeningen, vi og jeg alltid i praksis selv også, jeg sier til eier av gamle hus, når dere skal isolere, så skal dere bruke organisk isolasjon. Trefiber, cellulosefiber, hamp, eventuelt mose for den saks skyld, også eventuelt leire, men typer isolasjon som kan holde på fukt og transportere fukt, altså ikke holde på store mengder fukt, men som kan på en måte ta opp og avgi fuktighet. Det vi holder i hånda der er cellulosefiber, altså resirkulert avispapir. Og den har cirka samme isolasjonsverdi som tradisjonell mineralull og tradisjonell glassvatt. Glassvatt, Glava, har en sånn superisolasjon som har noe bedre isolasjonseffekt enn cellulosefiberen og trefiberen. Men cellulosefiber og trefiber er likevel veldig gode alternativer. Og den beste begrunnelsen for å bruke dette er at det er veldig bra sånn rent bygningsfysisk sett. Det forholder seg godt til bygningsfysikken. En del av de er tilsatt borsalt. Borsalt er soppdrepende, så dermed så senker det sannsynligheten for å få soppangrep, ekte hussopp eller andre problemer. Og det er også sånn at enkelte av de moderne isolasjonene, særlig da mineralull, skal man være veldig forsiktig med, fordi fukt og kobling med mineralull, da produseres det en type metallutfelling som ekte hussopp er veldig glad i, og gjerne trives med å omsette og leve med, så det betyr at du faktisk kan aktivere et ekte hussoppangrep ved å bruke mineralull i et hus. Er det andre argumenter for å bruke sånn type isolasjon? Dette er utslippstall for produksjon av 1 kubikk av forskjellige typer isolasjon. Nummer 3 fra venstre, Glava, så 21,1 kilo karbondioksid per kubikk isolasjon. Lenger til høyre finner dere Rockwoolen på 34,3, mens dere ser de andre organiske isolasjonsformene, de regner man, og det er akseptert standard, at de representerer karbonlagring. Det betyr at de er langt bedre klimaalternativer enn Glava og Rockwool. Så kan man diskutere hvor stor den bindingseffekten er hvis man forutsetter at treverket for eksempel i Hunton-isolasjonen kommer fra flathogd skog. Da er den mindre enn det tabellen viser, men er likevel en reell karbonlagringseffekt. Hvis man skal isolere, så er det viktig å ikke bare liksom klemme i gang og gjøre det uten å ha tenkt seg om. Jeg pleier å si det at for en del år siden, eller når jeg var i forsvaret, så fikk vi sånn tuksi hostesaft, uansett hva slags sykdom vi hadde. Og det er gjerne sånn en del håndverkere dessverre forholder seg til gamle hus. De forskriver den samme kuren uansett. Skift vinduer, isoler veggene, isoler loftet. Det er på vei til å bli endring på dette, men de standardrådene er veldig sjelden de riktige. Så er det viktig at en huseier, med assistanse fra oss eller på annen måte, gjør noen grundige analyser. En viktig sånn type analyse som man gjør om vinteren når det er kaldt ute og varmer inne, er en termofoto. Dette er ganske enkelt å gjøre. Kamera koster 4-6000 kroner eller mer, og gir en god pekepinn om hvor man har luftlekkasjer, hvor man har svake punkter i konstruksjonen. Jeg kommer tilbake igjen til det om litt. Så er det veldig viktig å sette seg ned og gjøre seg kjent med konstruksjonen. Se på tegningene. Se på svakhetspunkter hvor det kan være lekkasjer, hvor det kan være kaldluft som går ut. Muligheter for å lede varmen effektivt ut, det må man prøve å bremse. Og særlig der hvor det er konstruksjonsmøter. Huset på tegningen der er både bindingsverk og laft, og der hvor de to møter hverandre, det er altså noen mur, og der hvor muren møter tre, der er det som regel utfordringer, der er det luftlekkasjer, der er det mest viktig å gjøre en innsats med tetting. Kikker dere på foto fra Jessheim stasjon, så ser dere en liten søkk i snøen der oppe. Det betyr at der kommer varmluft ut.
Snøen omgjøres til vann. Vannet renner under snøen og isen og stopper i takrenna der nede og fryser til is igjen fordi det minusgrader ute. Det betyr at der, sånne punkter må vi identifisere og gjøre noe med. Det også lurt å kikke på konstruksjonen inne. Her for eksempel så har da gulvet, som i veldig gamle norske trehus, en løs konstruksjon, sluppet seg litt ned. Og det kommer kald luft fra kjelleren rett inn på tærne til de som bor i huset. Og dette er det viktig å gjøre noe med. Så her kan det jo hende at det ikke bare holder med tetting, at det er en underliggende årsak som vi bør undersøke, men likevel isolere, se sånne steder og identifisere de, gjøre noe med de, er kjempeviktig. Da kan jo termofotoen hjelpe oss ganske mye. Midterste bildet er mitt kontor i Dronningsgate 11. Der er det en del minusgrader ute i gangen og en del plussgrader inne på kontoret, og det ser dere der hvor det er som mørkest, så er det 11,2 grader i den lufta, eller på flatene der, som kaldlufta er på vei inn med å kjøle ned rommet til. Så det å tette den luftlekkasjen med en tetningsliste eller tilsvarende er kjempeviktig. Så ser dere at neste trinn er at døra også leder en del kulde, så kanskje ønsker man da å isolere den. Bildet til venstre, da ser dere katten sitter og tenker hardt, det er det varmeste punktet på bildet. Men når vi ser i bakgrunnen, så ser dere kaldluft som trekker inn både langs gulvlista og ved døra. Og der også er det viktig med tetningslister, først og fremst mye mer enn isolasjon i seg selv, for å stoppe lekkasjer. Samme her. Her er det et innevindu som er ganske bra egentlig, men rundt det innevinduet så er det dårlig isolasjon. Altså det er trekk rett og slett langs vindueskeriktene som renner ned bak kjøkkenet med knut på kjøkkenhjulvet. Så det å ta av listene, dytte på nytt, tette på nytt, sette på en papp og som en vindtetting, det hjelper veldig mye her, mye mer enn for eksempel å isolere vegger og tilsvarende. Mens noen ganger så kan det se sånn her ut. Og her har vi kaldluftlekkasje rett inn i veggen og på baksiden av panelen, som er med å kjøle. Og så her må man rett og slett inn med et tettetiltak og gjerne også et isoleringstiltak. Så skal jeg egentlig bare vise denne som kjappest, fordi dette med isolasjon og råd og anbefalinger der, så har vi også dette med vinduer. Og det å oppgradere vinduene til vinduer med tolags termoglass er ekstremt effektivt for å og bedre energiprestasjon til huset. Det snakker dere sikkert om i eget tema, tenker jeg. Og så har jeg også vist dette med lufttettheter. Det å bremse lufttettheten er ekstremt viktig i gamle hus. Kanskje det viktigste, som enøkerådene fra Innlandet fylkeskommune nå viser. Så det er der man bør starte, gjøre det. Og du kan tette, så lenge det er snakk om et trehus, så kan du gå på ganske hardt før du får problemer med at det blir for tett. Det skjer nesten aldri. Ta konkrete tilfeller, sånn mot tampen. I våre anbefalinger så regnet vi rett og slett på hva er det som er mest effektivt å gjøre. Vi kom fram til noen råd. Det ene rådet er jo da gode innevinduer. Det andre rådet er tette luftlekkasjer. Her har vi et tredje råd, og det handler om og isolere i etasjeskille. Og hvis dere kikker på tegningen til venstre, så er jo der illustrert ved et beboelsesloft, takhøyde 240. Der har vi et flat himling, der kan man isolere over ganske mye. Optimale er liksom typ 15 cm, for det mest effekt per tjukkelsescentimeter med isolasjon, men man kan gjerne bruke 20 eller mer. Men det viktige da er at det bør være en bremseduk som hindrer mye av dampen å komme opp, men det må være lufting over isolasjonen oppe i hjørnet. Det samme gjelder kneveggene, altså de stående veggene på siden her, og kan man godt isolere ganske godt på veggen. Men det er viktig at det er lufting i de loftsrommene. Så har vi det som ofte er vanskelig, så man bør liksom, og da ser dere at hvis man gjør det, så har man tatt unna liksom, mellom en halvpart og en tredjedel av flatene, og det hjelper selv om man ikke kan ta den skråveggflaten inne i huset. Men den skråveggflaten kan man også isolere, men der går det an å nøye seg mindre
materiale, litt avhengig av hvor mye plass man har, men det er viktig at det er lufting tilknyttet den isolasjonen, altså på baksiden av isolasjonen, sånn at det ikke blir kondensproblemer. Og det er i toppen av bygg man har fuktproblemer mest, det er der den relative luftfuktigheten er høyest, og det er der du vil kunne få skader som følge av, av vanndamp som går over til, til vann. I anbefalingen vår, og det så jeg også var på noen av spørsmålene deres, så har vi også dette med isolasjon mot kjeller. Når vi snakker om isolasjon av loft, så har vi ikke anbefalt å fjerne stubbeloftleire eller noen ting, men jeg har bare sagt at den kan være der. Men ned mot kjeller så har man ofte ikke så mye rom å gå på hvis man ikke kan bygge på ned mot kjelleren. Så der anbefaler vi at man, eller der må man vurdere å ta ut stubbeloftleire for å erstatte den med isolasjon. En ulempe da er at lydisoleringen blir dårligere, og leira bidrar til en tung konstruksjon, og i noen tilfeller i gamle hus er det en fordel, egentlig en forutsetning, at den ligger der. Så det må vurderes i hvert enkelt tilfelle. Og når man gjør dette, så senker man temperaturen ned i kjelleren, ganske enkelt fordi du senker varmetapet ned i kjelleren, og da kan man få fuktproblemer, så må man vurdere i hvert tilfelle hva som er fornuftig og riktig. Et typisk eksempel, det kan dere se på denne, ikke kikk på loftet, ikke kikk på veggen, men kikk på hvordan takkonstruksjonen ser ut. Nei, unnskyld, kikk på hvordan gulvkonstruksjonen ser ut. Og her ser dere at det som kalles stubbeloftleire, da, eller fylle i stubbeloftet, det har sunket, så det er et luftlag over. Det luftlaget der, det står nesten aldri i ro. Det betyr at dette gulvet kjennes ut som om det ikke er isolert i det hele tatt, for her er det kald luft som beveger seg under gulvet, kanskje også gjennom gulvet, og som gjør det kaldt å tråle på gulvet. Og det å isolere ut det der er kjempeviktig, og hvis du har 5 cm å gå på her, så går det an å gjøre det med blåseisolasjon uten å gjøre noen større grep i det hele tatt. Det kan ofte være noe av det mer effektive man kan gjøre med eldre hus, stoppe luftlekkasjene og luftbevegelsene som er i gulvet. For det bedrer komforten i huset, og huseiere som fryser mindre, de tukler også mindre med termostatene, og de fyrer mindre med ved. Det betyr at det ikke bare bedrer komforten, men det gir også en ekstra bonusøkning av altså reduksjon i energibruken. Her har vi et eksempel på et sånt gulv som er tatt opp. Her var det råteskader, så stubbeloftet er gjort nytt. Og så fyller vi det med cellulosefiberisolasjon etterpå. I våre anbefalinger så har vi rett og slett ikke tatt med det at vi anbefaler, altså vi anbefaler ikke isolasjon av vegg. Det er sjelden et tiltak som lønner seg for seg selv. Det genererer veldig mye byggavfall. Det ryker som regel masse panel. Og huset endrer karakter ganske mye. Og så er det rett og slett det at det sånn energisparemessig så er det sjelden et godt tiltak. Vel å merke hvis man klarer å stoppe luftlekkasjene. For trevegger er ofte veldig gode. Murvegger er noe verre. Men hvis man nå likevel skal isolere en sånn vegg, så er jo det energimessige det beste er løsningen til høyre, altså en innerisolering. Nei, unnskyld. Løsningen til venstre er en ytterisolering av hele huset. Og den har altså minst skadepotensialet, og der vil du fjerne kullebroer og sånt som oppstår med veggene som går internt inn i huset. Hvis du velger løsningen til høyre med å isolere på innsiden, så vil du ikke være like effektiv. Og der kan du få problemer med at du da senker temperaturen på veggen på utsida, og dermed så kan du lage deg råteproblemer. På Jorvik, som er et sånt klassisk eksempel som vi har brukt mye energi på, så valgte vi å isolere med veldig, veldig lite på innsiden. Da satte vi oss ned med en simulering for å se på hvilken effekt det fikk, og 5 cm skal i utgangspunktet gå fint uten problemer på utsiden. 10 cm er for mye. Vi valgte den løsningen ikke for å få uverdien bedre i seg selv, men for å stoppe eventuelt luftlekkasje gjennom tømmerveggene i hoveddelen av huset. Men jant over, så prøver vi, ja. Kan jeg spørre deg da, hvilken type materiale eller brukte dere til å isolere med? Da brukte vi cellulosefiber. Ja. Og da så dere på det opp mot tre,
Og mineralull er utelukket, som du sa. Ja, ja, nei, det er riktig. Vi brukte Hunton sin blåseisolasjon, og det er trefiber på den. Så, men om det er trefiber eller cellulosefiber betyr ikke så mye, cirka samme effekt, men helt uaktuelt med mineralull, og nesten like uaktuelt med en glassvatt. Men er det sånn at trefiber også lydisolerer bedre, men jeg har lest et eller annet sted? Det lydisolerer bedre enn mineralull og glassfatt, og så har det også den egenskapen at det er mye bedre, det er høyere tetthet og høyere masse. Ja. Det betyr at det er bedre mot trekk, det stopper trekk mer effektivt, og når det er på innsiden så bidrar det også på en måte til den termiske massen til huset, da, som gjør temperaturbevegelsen i huset tregere når du... Det tar lengre tid før huset blir kaldt når du har reist på jobb. Ja, skjønner. Så jeg tenkte jeg skulle avrunde med den bare. Det som er viktig å huske da, når man begynner å diskutere dette med isolasjon og isolasjonsløsninger, er jo at helheten er viktig. Liksom, man må lage en helhetsløsning som tar hensyn til hva er faktisk utfordringen i huset. Vi kikker på bildet her, og bare av de andre bildene så er det jo lett å se at jo, her er faktisk taket er noe av hovedutfordringen. Og så er det veldig viktig å ha skaderisikoen i bakhodet, tenke på det. Og så er det viktig å liksom finne ut av for det første hvilke krav og ønsker har eieren, og for det andre hvilke andre alternative ting er det eieren kan gjøre for å oppnå målet sitt, enten bedre komfort i huset, spare penger eller bidra til en ja, klima- og miljøeffekt. Så det var vel det egentlig. Da kan jeg stoppe skjermdelingen, tenker jeg, og så tar vi spørsmål, og hvis vi trenger å ta opp igjen noen illustrasjoner, skal vi gjøre det? Det kan vi gjøre. Da hopper jeg inn, og så må vi gjerne Linda og Alexander, og jeg vet ikke om Harald er med. I så fall må han også gjerne dukke opp. Og skal vi se. Jeg tenkte på, for vi fikk jo inn noen spørsmål. Jeg tenkte jeg skulle prøve å titte litt på, og som vi kanskje ikke har snakket om, og det var spesielt dette med, det er en som har spurt, men så har jeg ikke sett om det har kommet noen spørsmål underveis, det skal jeg sjekke. Kan du si noe om brann? Jeg starter med det trefiberisolasjon der. Trefiberisolasjon har en brannsertifisering som er ikke fullt så god som mineralull og glava, men det er sånn at hvis du omsetter den til tekstspråk, så hvis du skal bygge et trehus mer enn 3 etasjer høyt, så får du problemer. Men all organisk isolasjon er tilsatt stoffer som gjør at det brenner sakte, brenner dårlig. Og jeg har sett en del sånne skjærebrennertester og en del sånne ting, og det står seg veldig godt. Ja, og det er inntil 3 etasjer, har jeg lest også, at man kan... Og det er jo tekkrav, men jevnt over så er dette brannhemmende materialer i forhold til den konstruksjonen du allerede har. Ja. Ofte så har du hulrom, ikke sant? Og hvis du klarer å eliminere de hulrommene ved å bruke et isolasjonsprodukt, så er det en bedring av brannsikkerheten din uansett. Ja, da, så den forkulende, den bare forkuler seg, den tar ikke fyr. Ja. Så var det en, så fikk jeg jo som sagt inn et spørsmål, var noe som lurte på, det kan vi kanskje ta opp senere, men hvis du vet noe, dette med etterisolering av betonghus på 50-60-tallet, er det noe du kan noe om? Kjenner du til det? Nei, det har vi ikke jobbet oss spesielt mye med. Og generelt da, så ser jeg jo at det ofte, der hvor vi har sett det ute, så fører det ofte til fuktutfordringer, altså. Sånn at og det er faktisk der hvor vi ser omfattende skader som følge av feil bruk av isolasjon, så er det faktisk ofte tilknyttet til stein, mur og betong, hvor du får for eksempel så kan du få en fuktutfelling liksom, mellom isolasjonen og muren eller betongen, da, og det er der trives muggsopp og alt mulig rart. Så, så det er egentlig et spesialfelt som må vurderes litt. Der har ikke vi jobbet veldig mye, rett og slett, så det tør jeg ikke si veldig mye om, bortsett fra at man skal være forsiktig. Ja, men det er jo faktisk et godt tema som vi kan ta med oss og kanskje løfte her på sikt, for det er nok en problemstilling som dukker opp mer og mer. Og så er det en som skriver,
kan du anbefale en energikalkulator for etterisolering som også tar hensyn til energi ved materialproduksjon og isolasjonsmaterialets levetid? Nei. Nei, nei. Den finnes ikke. Nei. Meg bekjent så finnes den ikke. Egentlig, det som vi har gjort er jo å gå inn og regne på, eller ikke vi, for eksempel Jordrik, Asplan, Viak, blant annet, har gått inn og regnet på hva putter vi inn på Jordrik, og det har gjort det på en god del andre prosjekter, ikke sant? Dere har den Villa Dammen eksempelet, for eksempel, som dere kjenner. Og der tar man utgangspunkt i EPD-ene, altså den miljødeklarasjonen til produktene som man putter inn. Så beregner man da, ok, hvor mye klimagassutslipp skaper tiltaket mitt. Så ser man på hvor mye energi sparer vi, så bruker man europeisk elmix og regner ut hvor lang tid bruker vi på å hente inn igjen den. Men det finnes ingen, jeg kjenner ikke til noen kalkulator som tar hensyn til det der, og særlig ikke når det begynner å snakke om levetid på hus. Hvis dere ser på energiberegningene, så er det en liten sånn hopp etter 30 år. Og det er jo fordi at standarden forutsetter en rehabilitering etter 30 år. Men standarden forutsetter også at man pelmer huset når det er 60 år gammelt. Ikke sant? Det er forutsatt levetid 60 år, og vi som jobber med ordentlig hus, vet jo at 60 år er ingenting. Nei, nei. Det er ingenting. Det er helt enig. Jeg har også Kjartan Gran som spør hva med tilgjengelighet og utførelse for selvbyggere. Altså, det er ikke helt han tenker på, men det er kanskje tilgjengelighet til materialer da. Er det lett å finne ut av hva man skal ta? Vi har jo også en del spørsmål rundt det, litt forskjellige typene. Hvem er gode? Hvem bør vi gå for? Du har jo nevnt litt, men kunne vi gått gjennom de forskjellige cellulose, linfiber, hamp, mineralull, trefiberisolasjon, altså litt. Er det altså, noe? Eller trenger man ikke gjøre det så vanskelig på en måte? Nei, Kjartan jobber jo i Sametinget og i Nord, og jeg satt i Vardø for halvannen uke siden og diskuterte litt her, og der er det nok foreløpig få tilbydere av denne typen isolasjon. Ja. Jant over. Hunton, uten å drive reklame, de har jo etablert en fabrikk med trefiber på Gjøvik, bygd en svær egen fabrikk som kom for noen år siden. Ja. De leverer matter, og de fleste byggevarehus i Norge skaffer de mattene. Ofte så er det en fordel å bruke blåseisolasjon, altså blåse trefiber eller blåse cellulosefiber. Da må du finne en tilbyder som leverer det. Yeah. Grunnen til at det er bra er at da er det mye lettere å tette luftlekkasjer i ukurante konstruksjoner, og er det noe vi har mye av, så er det ukurante konstruksjoner, ikke sant? Når du blåser loftet, okay, så kommer du på en måte innimellom, nedimellom, og du får stoppe alle luftbevegelsene. Det er det mye vanskeligere å gjøre med matter. Så og rent bortsett fra tilgang, så tenker jeg, altså isocell og isofiber, som er cellulosefiber, og Hunton, det er en svensk-tysk, og de er stort sett kurant å få tak i. Hunton trefiber som regel lettest, og de er kurant å få tak i, og så er det mer sånn hampisolasjon og litt mer sånn linisolasjon. Det er litt vanskeligere. Det finnes gode svenske tilbydere av lin, det finnes gode tyske og svenske tilbydere av hamp. Men det er matter, ja. Ja. Ikke sant? Du får ikke det som blåser. Det kjenner jeg ikke så godt til. Så når du snakker om blåseisolasjon, så er det enten trefiber eller cellulosefiber som regel da, som er relevant for oss. Ja. Og det er gjerne Hunton sitt apparat som liksom har klart å komme i gang. Jeg tror de har 2-3% av markedet nå. De startet vel på 0,5% eller noe sånt. Men det er i hvert fall mulig å få tak i på de fleste byggvarehandler. Men det er klart, det er en utfordring når vi skal gi råd til huseiere i områder hvor det ikke finnes noe som blåser isolasjon, for eksempel. Eller som blåser noe annet, da. Ja. Så der må vi i den grad, det er klart det er vanskeligere for forvaltningen enn for oss i de frivillige apparatet å jobbe for å få opp leverandører, men der må vi jobbe for å få opp et miljø på dette. Da. Og der er det gjerne, har vært en stund i hvert fall, folk som er interessert i økobygg, som er ledende. Så både i Ås og på Gjerdrum, som var liksom de to første på Østlandsområdet, så var det egentlig byggmestere som drev med økobygg, som begynte med dette først. Ja, det mener jeg. Halm har også vært noe, men det er vel mer sånn hele
vegger på en måte, bygge ja, en halmhus nesten. Økobyggeren er glad i å bygge halmhus, men ja. Halm har en dårligere landaverdi enn mange andre, så det betyr at det blir ganske tjukke vegger. Ja. Ja. For å kunne klare moderne byggekrav, og at halm som etterisolering er ikke noe sånn veldig godt egnet, så det ville jeg nok kanskje i de aller fleste tilfeller prøvd å styre unna. Det finnes jo sånne presset halmmatter som man kan bruke, de er ikke så dumme, men det igjen blir også litt over i. Min erfaring er at hvis det du gir råd til huseieren blir for hippiepreget, så lokker de igjen øra og... Det er kanskje værre for meg med langt hår, Henrik, men... Hva skal du høre på meg for da? Nei. Men sånn som for meg så tenker jeg da at trefiber, spesielt da kanskje inn mot gamle hus, så vil det være fornuftig å bruke denne blåseteknikken, fordi du kommer til der hvor du kanskje er vrint å komme til ellers. Ja. Men hvordan, jeg har sett på noen, så kan man, hvor er det man går inn? Altså man har jo sett sånne gamle hus hvor det ser som en bikube, hvor de bare har hørt i alle plank og bare blåst inn. Det var sånn man gjorde før. Hvordan gjør man det nå? Nei, det er litt, altså hulrom i vegger er litt sånn komplisert, for det er jo veldig mange hulrom, så skal du bore det høl, så blir det mye høl. Så veldig ofte så ville jeg tenkt at det styrer man unna, mens gulv, det er ofte suksess med at altså, et tregulv er lagt fra en kant, ikke sant? Ja. Og hvis du er forsiktig, lirker av vegglista, plukker opp kanskje 2-3 bord, ja. Og da kan du blåse hele gulvet fra den kanten, uten å gjøre det, uten å ødelegge noe mer, og så, uten å ødelegge noe, så kan du legge på plass en gulvbord da, og på en med lista, og det er ikke veldig komplisert, og ellers så kan du i noen tilfeller komme til fra undersiden, at du åpner stubbeloftet et sted, og så går du inn og blåser hele gulvet, og så blåser du bare igjen det rommet før du tetter og går ut igjen. Ja, ja. Og på loftet så har du som regel tilgang, ikke sant? Der er det en vassluke, eller du kommer til på en eller annen måte. Du nevnte det også litt, jeg ser det en som har skrevet dette med ned mot krypkjeller. Om dere har kjennskap til etterisolering av bjeltelag ned mot krypkjeller kan være problematisk. Og eventuelt hva slags type isolasjon vil dere anbefale i gulv? Nå har vi jo snakket litt om det da. Men at det er disse hund, eller asfaltplaten er også kalt, hundtonplater, eller det er noen som har brukt det, og som har fått myggutslag, for eksempel. Ja, du kan få myggutslag på undersiden av de, og det betyr jo at du da har at du har lykkes med å senke temperaturen i kjelleren din en del, som gjør at du får fuktutfordring. Så nå ser jeg at du har to gule hender her, også, Henrik. Deilig. Altså, isolering ned mot kjeller, der skal man være opps, og passe på dette med lufting. Ofte så er det faktisk, det har jeg fra Johan Mattsson, at dette med lufting om sommeren kan være nesten like problematisk som lufting om vinteren, fordi da har du gjerne en kald kjeller, og så kommer det varm luft med mye fukt inn i kjelleren, og så får du mygg på veksten på sommeren, ikke på vinteren. Ja, ikke sant? Jo, men at det faktisk også det er på sommeren du har det fuktig der nede, liksom. Så, så det er ikke, det der må man se litt an på hvert enkelt bygg, og det er liksom alltid svaret her, at hvert enkelt bygg er forskjellig. Ja. Tor Christian, det er bare å koble seg på. Ja, jeg tenkte litt på dette med dampsperre, altså i diskusjonen, det blir fort diskusjon om hvilke, altså isocell og hundton og trefiber og så videre, dette er jo viktig, og det er jo fryktelig viktig å løfte fram, og altså viktigheten av å bruke organisk isolasjonsmateriale, men dette elementet i diskusjon med dampsperre og varmluft, fuktig luftlekkasje ut, jeg vet ikke hvordan dere gjør det i Fortidsminneforeningen med rådgivning, og dette med å bruke håndverkere med riktig kompetanse, det fremstår for min del som en fryktelig viktig ting å løfte, for en ting er at hvis du har en mislykket isolasjonsprosjekt, hvor du kanskje ikke får vindsperre fra utsiden så tett som du ville, så på en måte får du dårligere isolasjon, men du ødelegger ikke bygningen. Men hvis du har for mye transport av fukt ut, så står du, hadde jo bildet av fjøset der, sant? Så er det worst case scenario, så har du en bygning som står og råtner på rot, og det kan nettopp fordi at man har
lukket det både fra utsiden med en vindsperre og fuktsperre og ting inne, så kan det stå råtne ganske lenge og bli ganske stygge utslag før man egentlig oppdager det. Så jeg bare tenkte jeg ville bare ha det nevnt her, at jeg oppfatter det som en veldig, og det kan du gjerne få kommentere, altså det, jeg oppfatter det som kanskje en mer vesentlig bit av diskusjonen enn mange andre da, altså i nyans på hvilken isolasjon bruker man, fordi at det får så fryktelig store konsekvenser. Ja. Sitter det da, så stort sett nå, så anbefaler man ikke nødvendigvis en dampsperre, men en dampbrems. Og greia med den dampsperra er jo at hvis du først gjør det, så må du lykkes helt. Ikke sant? Når jeg viste det bildet med lufta som kommer gjennom det hølet, ikke sant? Hvis du ikke lykkes helt, så betyr det at du har luftgjennomgang noen steder, og sannsynligheten for å få skade der er da stor. Så er det bedre med en dampbrems, som på en måte bremser mye av trykket, men at du fordeler eventuelle luftlekkasjer på et større område, og dermed så får du mindre fuktgjennomgang totalt sett. Så liksom, hvis du skal lykkes med en dampsperre, så må du rive alt inne. Det er eneste måten. Og det er sjelden alternativet. Så der hvor du har mulighet til å bruke en dampsperre, der hvor du skal bruke store isolasjonslag, for eksempel eller isolere veggen, da, ikke sant? Da må du ha på den sperra. Eller hvis du skal isolere loftet, så er det fordel å få den sperra nederst, men det er ikke alltid det lar seg gjøre. Og da når jeg er ute konkret og rådgir, så ser jeg an huset, og hvis jeg ser at de har god ventilasjon på badet, god ventilasjon på kjøkkenet, og at det er begrenset områder det er snakk om, så er ikke jeg redd for å si at jo, her kan du gjøre det, altså ut fra en helhetsvurdering. Men det krever litt mer erfaring og fingerspissfølelse å gjøre det. Og det er klart, hvis du skulle liksom anbefale til en, jeg pleier å anbefale huseierne at det er håndverkeren som skal på en måte garantere for resultatet. Det er det ikke du som, det er i hvert fall ikke de som offentlig ansatt som skal gjøre, og heller ikke meg som en rådgiver som kommer sånn, ikke sant? Det er utførende som skal stå for det de gjør. Og hvis folk gjør det selv, så må man på en måte bare oppfordre til at man skal være forsiktig, man skal gjøre tiltak som bremser fukten, men nesten uansett da, så liksom det der strategien med å bruke en dampsperre, den innebærer større risiko enn en risiko med på en måte men det å bruke en partiell dampbrems eller tilsvarende da. Ja, og det er også knyttet til at den isolasjonen du anbefaler, den avgir fukt også i motsetning til glassfat og steinull. Ja, liksom. Ja, det er veldig bra poeng, det er bra du sier det, fordi at det at du slipper fukt inn i isolasjonen er på en måte en ting, men hvis du da vet at det er åpent på andre siden, ikke sant? Hvis det ikke er tett, enten i taket, hvis du ikke har en tett papp eller en pottetette plater eller annet, men sånn at fukten kan komme ut under pakelektene, da har du en løsning der. At du ikke har plastmaling ute, da har du en løsning der. Jeg er litt skeptisk til hvor mye fukt gjennomgang du faktisk fysisk kan få gjennom en vegg i et normalt bolighus. Diskuterte jeg også med mykoteam, og de sa nei, hvis vi ser egentlig ingen skader på det, det er uhyre sjelden. Men det du kan få er jo at du kan få en fuktansamling som gjør at du får et hussoppangrep, og da har du en isolasjon som har bosalt i seg, for eksempel, da får du ikke det husoppangrepet i isolasjonen. Alexander, har du, bare bli det, Kristian. Hallo. Hei. Takk for kjempefin leksjon, Ola. Tenk på det her med snakker om altså, etterisolering på vegger, innside og utside, og altså potensielle risikoer på begge sider egentlig, og de erfaringene dere gjorde fra Jorerik med 5 centimeter på innsiden. Så tenker jeg på det her med vindtett, altså trefiberplate på utsiden, den 12 millimeter, som du på en måte kan regne hjem opp til 10 centimeter. Har du noen tanker om det? Sånn, altså, det framstår jo egentlig litt som to alternativer. Da. Altså, hvis du har en 5 cm på innsiden kontra en vindtett 12 mm på utsiden, som egentlig er veldig lite og som burde være enkelt å gjennomføre, uten at det får store konsekvenser for eksteriøret. Så har du noen tanker rundt de to alternativene?
Begge de to er OK alternativer som regel, tenker jeg, så avhenger litt om du skal av med ytterpanelen, om du skal av med innerpanelen og så videre. Ofte så jo dette med luftlekkasje er en nøkkel, som også for eksempel Asplan Viak har sett på, og innlandet har i rådene sine, fordi lekkasjetall på gamle hus er skremmende høye, de er kjempehøye, og det, det du får mest ut av er å stoppe luftlekkasjene, og det er klart at da, hvis du får på den vindtette i hele klimaskalet utvendig, så gjør du veldig mye på vindtettingssiden også, og da er det mye viktigere enn økningen i U-verdi som du oppnår. Det som vi gjorde på Jorerik, og grunnen til at vi valgte innvendig blåseisolasjon der, er at der kunne vi ikke gjøre noe på utsiden, for der er det åpent bart tømmer. Og så har du alle medfara, ikke sant? Hvis vi hadde isolert med plater eller tilsvarende på innsida, så ville de medfara fortsatt vært åpne, og da ville de kunne vært trekkanaler, også for så vidt steder hvor mus kunne løpe. Så var derfor vi valgte å blåse der, ikke egentlig for å få 5 cm isolasjon, men for å stoppe lufta som kan gå i de medfarene. Og det var hele poenget med det laget. Men da satte vi oss ned med et simuleringsprogram som du mater inn alle klimadataene på Lillehammer og gjennom året, ikke sant? Og så ser du på hva skjer med temperaturen din i veggen, og hva skjer med dogpunktet når du gjør sånn og sånn. Og da sa han, viste han meg liksom på PC-en at jo, 10 cm, det skal du ikke gjøre, men 5, det går. Men det, altså det viktigste, tenker jeg, er liksom, som jeg alltid sier når jeg snakker om energiråd, små og mellomstore tiltak, det er det beste på gamle hus, uten sammenligning. Og begge de to du kommer med der, Alexander, hver for seg eller sammen, er godt innenfor den kategorien. Og gjør du begge deler, så har du et veldig godt klimaskal. Selv om du da ikke har TEK17-isolasjon, så har du et alternativ som er både klima- og miljømessig langt bedre enn et nytt TEK17-hus. En ting som du har vært snakket om, og som jo Tor Christian var inne på, det var jo dette med dampsperrer, og det fjor med plast som jo har blitt brukt i mange, altså det er jo total dampsperre, og ikke dampsenker, eller som du forsinker, som du kalte det. Er det, ja, altså det er en totalbrems da, ofte. Det ser man, kan vi si at det prøver å holde oss mest mulig unna på gamle hus, eller? Jeg vil si det som generelt råd. 5-1-dukene som finnes nå er veldig bra, ikke sant? De har kommet, og de funker veldig godt. Og det, grunnen til at jeg sier det er jo at den huset er på en måte inne i den gamle bygningsfysikken. Og det vi ofte ser der hvor skadene kommer, er hvor du prøver å enten prøver å kombinere ny og gammel bygningsfysikk, eller liksom hvor de to møtes, og der får du skadeproblemer. Du ser masse når du er ute. Legg merke til når du er ute og ser på hus, se hvor skadene kommer, og det er der hvor du på en måte har prøvd å ta steget fra den ene teknologien til den andre. Så hvis du tar på alvor den bygningsfysikken som er bygd inn i husene før 1950, så styrer du unna den dampsperren. Da. Tor Christian? Tapper lyden. Lydløs. Ja, nå er jeg ikke bygningssnekker, men det er også min erfaring at det med dampsperr, da, som Ola sa, da får du den lufttransporten du nærmest ikke kan unngå i et hus punktvis. Og hvis du ikke vet hvor de punktene er, så får du et økt på en måte transport der, som gjør at du kan få sånn lokal, veldig mye større utslag enn hvis den fukten går gjennom hele konstruksjonen. Så du har sikkert flere bilder du ikke hadde med i dag, Ola, men jeg vet ikke hvordan dere liksom tar bilder og dokumenterer, men det er jo interessant å sette på en måte litt empiri på akkurat det med dampsperr og sånne lokale ekstreme lekkasjer av luft som kondenserer og blir råte. Kan jeg stille full fart, Ole? Hva med dette, kanskje Alexander kan svare på, altså hvordan regner man altså, isolasjon på utsiden av tømmervegg? Da, altså, tømmer må jo ha relativt god isolasjonsverdi i seg selv. Altså, som en del av regnestykket, har man på en måte noen tommelfingerregel, eller hvordan man forholder seg til det når man beregner hvor mye man legger på utsiden? Altså, jeg har selv et hus med ryer, altså ikke rundtømmer, men som er tømmer, som er 4 tommer. Det er jo, hvis man isolerer på utsiden av det, så vil jo det gi en ganske god effekt i seg selv, de 4 tommene, da.
Ja, altså det har gjort en del på det, og vi gjorde en del da en forrige gang det var endringer i tech-normen, fordi da det er jo unntak for å bygge nye laftehus, og da foreslår man jo fjerne det, og da hadde vi et samarbeid med Norsk Kulturarv og de her produsentene av laftehus blant annet, som så litt på hva er faktisk uverdien på sånn og sånn tømmervegger, og det finnes. Men så er det jo også hvor du er hen i landet, ikke sant? Hvor viktig er uverdien. Og hvis du befinner deg i Bergen eller der omkring, så er jo en tjukk vegg ikke så viktig som hvis du er på Lillehammer. Ganske enkelt fordi utetemperaturen er en annen, ikke sant? Så noen steder så er problemet ditt vind og trekk, og andre steder så er utfordringen at det er 25-30 minus hele tiden. En morsom effekt som jeg så nå, som jeg har sett et par steder, er jo for eksempel på Røst og i Skudeneshavn, så har man ikke innevinduer, der har man yttervinduer. Altså man har ekstra vinduer som sitter utenpå de andre vinduene, og det er jo kun fordi problemet der er ikke kulde, det er trekk. Så det er også en del av vurderingen da. Men hvis du har en 8-toms tømmevegg, og du legger på den vinterplata ute, så har du en relativt god uverdi. Du er ikke i nærheten av et Tech-17-hus, men du har en relativt god uverdi, og så god uverdi at det er ikke noe å tjene på å øke den enda mer enn det. Hverken økonomisk eller på klima- og miljøsiden. Det eneste du gjør da er å øke skaderisikoen. Ja. Jeg ser jo... Det var det jeg tenkte. Oi, jeg ser jo at... Det var Siri som dukket opp. Jeg ser at det som man jo kommer fram til ved å snakke om dette, er jo faktisk at vi avhengig av gode fagfolk. Ikke sant? Noe som har gjort det, noe som kjenner, har kunnskap til gamle hus, hvordan det er bygd opp, effekten av å gjøre et tiltak på innsiden kontra utsiden. Man skal tenke på effekten av å putte noe på utsiden som endrer da utseendet ved at takutstikket blir kortere. Man endrer kanskje isolert taket, høyden, så må man kanskje legge på et vindskibord til som endrer uttrykket. Altså, det er mange ting man skal ta inn når man skal isolere. Og som du egentlig sier, små tiltak er kanskje nesten like effektivt som å gå på og ta hele veggen og blåse ut og endre mye. Du fjerner kanskje originalmaterialet. Nå tok jeg ikke med den, det var kanskje litt klønte, men små og mellomstore tiltak er mer effektivt. Fordi det er sånn at effekten av isolasjon, den avtar med tjukkelsen. De første 10 centimeterne du bruker, det er ekstremt effektive i forhold til de neste 10 centimeterne, og de neste, og de neste, og de neste. Ja. Så hvis vi klarer å få 4 huseiere til å isolere med 10 centimeter, for å sette det på spissen, så er det veldig, veldig mye bedre enn å få en til å isolere med 40. Så, og det er jo så mye mer økonomisk effektivt, ikke sant? Små og mellomstore tiltak, de er ikke så veldig dyre. Ja. Så det får man veldig mye energisparing igjen for å gjøre. Mm. Ja. Veldig bra. Supert. Jeg har, skal vi se om det er noen, det er ikke så veldig noen. Ja. Mens du tenker, Henrik, så er det veldig viktig det vi holder på med nå, det er å dele kunnskap, for her er det mer kunnskap å hente og mer kunnskap å utvikle, og det at vi deler og diskuterer sånn som vi gjør nå, også de tingene som går gærent, det er kjempeviktig, fordi dette er jo en mye mer fornuftig, økologisk og klimamessig måte å tenke hus på enn at alt skal være helt pott og tett og plasta inn og matet av et ventilasjonsanlegg. Og ikke minst bærekraftig ved å kanskje ikke nødvendigvis ta hele panelet og putte på et helt nytt panel som er av dårlig kvalitet i tillegg. Ja. Så her er det mange gode tanker, tenker jeg. Jeg lurer på om vi skal si at vi er fornøyde der, ja. Jeg tenker at vi er i havn, og så takker jeg for runden. Veldig bra, spennende. Dette er noe vi kommer til å snakke om i lang tid, det er helt sikkert. Og som sagt, ta gjerne kontakt. Send inn spørsmål hvis det er noen temaer dere ønsker å få tatt opp, så skal vi prøve å ta det opp her i teknisk time. Og hvis det er noe i etterkant, så kan dere sende spørsmål til meg, så kan jeg eventuelt høre med noen av de jeg jobber sammen med, eller eventuelt Ola, så kan vi prøve å svare ut. Så
Neste tekniske time, om jeg ikke tar helt feil, blir om gjørtlerfaget. Så vi kommer tilbake til det med dato og tidspunkt for det, det blir på høsten. Så med det så takker jeg for i dag, og så ses vi. Så har du god sommerslenge. Supert, ha det.